Hei hei alle sammen, håper det går bra med dere. Denne episoden kommer rett og slett til å bestå av noen klipp som jeg filmet ut på Oslofjorden i Åsgårdstrand, hvor vi har et sommerhus. Så jeg håper dere lærer litt norsk av dette også. Dette er ikke noe særlig planlagt, men jeg håper det går greit. Ha det bra, snakkes! Dette er da robåten som vi skal ro i. Hallo, nå er vi ute på Oslofjorden. Og jeg er sammen med broren min, vi driver og ror. Her ser dere Oslofjorden. Og vi er i Åsgårdstrand, som er en by imellom Horten og Tønsberg. I Vestfold, i fylket Vestfold. Og før så var Åsgårdstrand et tettsted, men nå er det blitt en by. Det har fått status som by nå. Så vi har det veldig gøy. Vi fisker ikke da, vi bare ror litt. Her ser dere da mer av Åsgårdstrand. Og da ser vi også badestranda, hvor man kan bade. Så, her er vi. Vi har en liten motor, men vi bruker ikke den nå. Nå roer vi bare. Vi har sett en del brennmaneter også oppe i vannet her. Ikke miste den, altså. Nei, vi skal prøve ikke miste den. Det hadde vært litt kjipt. Og ja, jeg ser ikke noen nå, men det er brennmaneter litt rundt omkring. Og ser, kanskje, jeg tror ikke man ser det, men i vannet der så er det faktisk en liten and. Den kommer mot oss. Så vi får se om den kommer nærmere, kanskje. Og vi driver litt utover nå, men det går greit. Der ser vi et tankskip. Den øya dere ser der ute heter Bastøya. Og på den øya så er det faktisk et fengsel hvor fangene går fritt på øya. Det blir regnet som verdens beste fengsel. Og det går også an å bade på en strand på andre siden da, hvis man kjører båt over. Så ja. Der har du noe fint, fangen altså. Da er vi fremme, og da skal vi fortøye båten, før vi går opp på land. Vi fortøyde båten med dobbelt halvstikk, som er en knute. Hallo, nå er vi ute på sjøen enda en gang. Ja, vent. Og det er kjempefint. Der borte ser dere Esso Raffineriet på Slagentangen. Så ser vi Bastøya. Så ser vi veldig fint lys nå. Så har vi til og med veldig klar måned i dag også. Så nå har vi det kjempegodt. Så her ligger vi da. Det er ganske sent, men det er deilig å være litt ute. Ja, egentlig. Ja, ja. Fett. Da håper jeg dere likte denne episoden også, at dere lærte litt mer norsk. Ha det bra da.